Riktig god ettermiddag. Velkommen til Accenture debatt. Mitt navn Øystein Ingdal, og jeg jobber med kommunikasjon i Accenture. Og nå skal det handle om fake news, fake data, sannhet under press. Sannheten og vår tillit til informasjon under angrep. Det ekte og relevante i ferd med å drukne blant det uekte og irrelevante. Bruk av kunstig intelligens til å tolke verden og fremtiden ut fra enorme informasjonsmengder vil kunne hjelpe oss å skille sannhet fra usannhet. Men samtidig det et tveget sverd når stadig flere beslutninger blir tatt med støtte av kunstig intelligens, blir vi også mer sårbare for manipulasjon av algoritmer og beslutningsgrunnlag. Vi skal ha opp et spennende panel om ikke så lenge, men aller først skal vi få en innledning av min gode kollega Trygve Halvorsen, som leder digital strategi for Accenture i Norge. Og jeg må bare si dette med en gang. Trygve har ikke på seg solbriller bare for at han liker å se kul ut. Han har hatt et ublitt møte med en veps. Ja, det var akkurat den reaksjonen vi forventet, men han har det bra. Vi fikk han til legevakten i går, så Trygve, one eye Halvorsen, vær så god, scenen din. Tusen takk for det. All kudos til Arendal legevakt i natt. Men, over til tema. Jeg leder altså digital strategi i Accenture Norge, og skal gi en liten intro til dette tema. Fake news, fake data, integritet, kvalitet. Det veldig mange aspekter av dette her, men skal gi noen eksempler. Og så får vi et meget kvalifisert panel som skal diskutere dette her i etterkant. Jeg også ansvarlig for det som teknologivisjonen vår ansvarlig i Norge, men for den globale teknologivisjonen vår. Et av de fem temaene som vi mener på globalt hold er en av de fem viktigste temaene som bedrifter i Norge og globalt må ta inn over seg og ha på agendaen de nærmeste årene, nettopp dette med det vi kaller data veracity, men som dataintegritet, eller det å få et riktig datagrunnlag. Så skal ikke bli alt mye reklame for teknologivisjonen vår, det kan dere spørre om hvis dere lurer, men altså en av trendene da nettopp dette her. Så hvorfor det her viktig så nå? Det har vi snakket om en stund, men det har druknet litt grann i GDPR, compliance, sikring av data ikke går på avveie og så videre. Men det blir viktigere og viktigere. Og grunnen til det jo at, som Øystein var inne på, vi har, jeg skal se skjermen, det ikke så fryktelig nøye, men vi har infrastruktur i samfunnet som nå automatiseres helt og holdent på bakgrunn av data. Vi har steder i verden hvor man bruker datagrunnlag til å ta automatiske beslutninger på hvor man ruter overskuddsstrøm, hvordan man styrer vann og kloakk. Det er ikke lenger bare en Netflix-anbefaling som kan gå feil hvis datagrunnlaget ikke stemmer, men det er kritiske samfunnsfunksjoner. Altså innenfor trafikk, nå det jo kanskje ikke sånn, i Norge så det stort sett veldig saktegående busser som går hele automatisk eller selvkjørende. Men tenk når du suser av gårde på motorveien i 100 km i timen, så vil du gjerne vite at det datagrunnlaget som den bilen helt og holdent tar beslutninger på bakgrunn av, at det korrekt. At det ikke tuklet med, at du vet hvordan det algoritmen responderer på det dataen som tilgjengelig. Enten det sensorer eller om det andre typer opplysninger. Vi ser innenfor annen type beslutningstaking. Amerikanske forsvaret har en liten prototyping på hvordan de kan bruke store datagrunnlag, sette kunstig intelligens på det for å automatisere handlinger inn kampsituasjon. Og da er det ganske, det er jo liv og døde som står på spill når man da har et datagrunnlag som styrer dette her. Og ikke minst, vi ser at det er veldig stor kraft bak dette å dele informasjon. Bare se på MeToo-kampanjen, et kjempeeksempel på noe som ikke kunne vært mulig for noen år siden, men nå har vi så mange verktøy for å dele informasjon, så det ikke bare automatisert beslutningstagen det går på, men også hvordan mennesker oppfatter verden, hva som ekte og hva som fake news. Det jo mitt et godt eksempel på en god kampanje, men det også mange måter å påvirke disse beslutningene i negativ retning. Så bare ta noen eksempler som går på konsekvensen av det her. Fordi jeg vet ikke om du har hørt om Stanislav Petrov. Han var en løytnant på begynnelsen av 80-tallet i Sovjet, som hadde ansvar for å overvåke forsvarssystemene til Sovjet. Og det en sann historie. Han så en dag at det var skutt ut 5 raketter fra USA mot Sovjet.
Og hans protokoll, eller hans ordre, var jo da å trykke på knappen og si at nå er det krig, nå blir angrepet. Det han gjorde var jo å si at okay, det er ikke så veldig mange, altså 5 raketter er ikke fryktelig mye, det er ikke noen ubåtbevegelse, det er ikke noen andre data. Så han så på andre datakilder, fant jo at dette er kanskje ikke noe å si fra om med en gang. Og da avverket han synligvis en veldig alvorlig hendelse, nettopp fordi det var feil i dataene. Han stolte ikke på ett datagrunnlag, men måtte se på flere datagrunnlag for å få den helheten. Og det er et ledd som mangler i veldig mange av de kritiske funksjonene nå, fordi vi har ikke det menneskelige aspektet som gjør de vurderingene i om det er trafikk eller infrastruktur eller helse eller hva noe enn man snakker om. Og derfor er dette med integriteten og kvaliteten på data noe vi ser at norske bedrifter ikke har god nok kontroll på eller høyt nok på agendaen. Man vet ikke om dataen har blitt tuklet litt, men man vet ikke akkurat hvilken sammenheng dataen har blitt hentet i, og så videre. Jeg vet ikke om dere så det tidligere, eller for et tid tilbake. United Airlines hadde et episode på det her. De fant ut at det de brukte for å forutse, altså for å predikere passasjerbevegelser, var data som var en 20-30 år gamle. Tilsynelatende så alt veldig bra ut. Det var ikke noe åpenbare feil, men når de gikk grundigere inn i det her, så så dere at det var data som ikke stemte med virkeligheten lenger. Og United har da i etterkant anslått at de hadde gått glipp av ca. 1 milliard dollar per år i tapte inntekter på grunn av at de har brukt gal data. Da begynner du å snakke enorme summer og enorme konsekvenser. Vi har ikke hatt kontroll på denne dataintegriteten eller kvaliteten som ligger i bunnen. Jeg skal ikke spørre hvor mange som har løyet for legen her, men det er ca. En tredjedel av oss, som viser undersøkelser, ca. En tredjedel, som har løyet for legen på et eller annet tidspunkt. Det kan være at man sier man kanskje har sluttet å røyke før man har gjort det, skryter på seg litt trening, kanskje man driver med litt sånn selvmedisinering uten at man helt tør å innrømme det. Men så er det små uskyldige løgner som da går inn i journalen din. Og hva er det som nå skjer? Du bruker journalen for å automatisere helsetjenester og diagnoser. Så en kilde som er skapt på en måte, er ikke nødvendigvis en fasit for å automatisere løsning oppå. Så man kan kanskje se på flere type kilder. Jeg var litt innom om menneskelige beslutninger, men vi ser jo på valg. Dette er også en utfordring i forhold til menneskelige beslutninger. Vi vet ikke helt lenger hvor kilden er. Vi har større data, altså dataflyt, vi har mer informasjon, og det samme gjelder også innenfor der man, om det er et valg eller om det er en annen beslutningsprosess som påvirkes av hvordan verden blir presentert rundt oss. I en undersøkelse som vi gjorde i forbindelse med teknologivisjonen vår, så sier over 80% av ledere rundt omkring i verden, 80% sier at de har kritiske forretningsavgjørelser som tas automatisert på bakgrunn av data. Så de aller fleste ledere rundt omkring i verden har da forretningskritiske avgjørelser som tas hele automatisert. Og da er du nødt til å ha kontroll på datagrunnlaget sitt. Så oppsummerer da, hva er det vi må ha kontroll på? En ting er historikken. Vi har større utfordringer med å vite hvor kilden er igjen, hvor ting kommer fra. Og om du får data fra en partner, så er det ikke sikkert som forretningspartner som sender en kundeprofil eller et eller annet, så vet du ikke alltid hvordan den har oppstått. Så historikken og kildene er en stor utfordring. Det ser vi jo for eksempel i nyhetsbildet. En annen ting er konteksten, sammenhengen dataen er samlet i. Altså hvis min bilforhandler sier at yndlingsfarven til Trygve den er blå, for jeg kjøper alltid blå bil. Og hvis den kundeprofilen der kommer over til frisøren min, så er det ikke sikkert at jeg har lyst på blått hår. Altså det er en viss forskjell i når den dataen har oppstått, og hva den betyr i forskjellige sammenhenger. Så konteksten er ekstremt viktig når man begynner å automatisere og lage mer komplekse løsninger oppå sine data. Og siste delen er selvfølgelig integriteten. Altså er dataen tuklet med? Er det noen som har prøvd å påvirke kvaliteten for å få vinning? Det er siste biten som vi kategoriserer dette temaet inn i. For det er jo, en ting er det som gjøres mer av kriminelle hensikter. Annen ting er, har dataene blitt manipulert i en måte som gjør at de ikke sier det samme som de gjorde før? Så med dette bakteppet så ser vi litt hva vi mener om saken. Vi ser at det er en reell utfordring dette med data veracity, altså det å ha sannferdigheten i data, og det bør høyere opp agendaen, og jeg håper vi nå får et godt innblikk i hvordan det er fra forskjellige synspunkter med det panelet vi nå skal ha opp på scenen.
Takk skal du ha for en god innledning, Trygve. Og da skal vi ha opp panelet, og det Kat Holten, avdelingsdirektør fra Brønnøysundregistrene. Det Roar Thon, fagdirektør sikkerhetskultur i Nasjonal Sikkerhetsmyndighet. Det Tore Bergsaker, journalist i faktisk.no. Og det Accentures egen Gaute Lien, som leder for security på nordisk nivå. Jeg tenker vi starter litt sånn overordnet. Basert på det feltet dere hver for dere representerer, hvordan opplever dere utfordringen knyttet til samferdighet? Kat? Jeg jobber jo da i offentlig sektor, ansvarlig for Altinn og informasjonsforvaltningsarbeidet som vi har Brønnøysundregistrene ansvar for, nasjonale informasjonsforvaltningsarbeidet. For oss er jo kanskje det aller viktigste at vi sikrer gjenbruk av data. For at i det du tar i bruk dataene, det jo da du faktisk får sjekket om det sant eller ikke. Samlet på data i 30 år uten å nødvendigvis si så mye tilbake til de som har gitt dem til oss. Så nå prøver vi å finne ut hvor finnes dataene, hvordan skal du få tak i dem, og hvem har lov til å bruke dem. Og også det å få brukerne til selv å gå inn og se på hvilke data finnes egentlig om meg. Hva har skatteetaten sendt til NAV om meg? Hvilket grunnlag, du kan også sende skattedataene dine til banken og se hvilke data bruker banken som grunnlag for min søknad. Altså det å gi innsyn tror jeg en veldig viktig del av dette med troverdighet. Grunnen til at det kommer litt støy når Kat snakker, at du har litt sånn lite mikrofonvennlig ørepynt på deg, som slår litt borti. Så det var ikke meningen å ta bort fokus. Men det går an å gjøre noe med. Ikke sant? Løsningsorientert. Veldig bra. Roar, ut fra innledningen, helt overordnet, hvordan opplever du det? Ja, altså, vi jobber jo med sikkerhet, og dette man kaller informasjonssikkerhet, så det tre ønsker. Man ønsker konfidensialitet, integritet og tilgjengelighet. Og vi skal jo diskutere på mange måter den midterste delen her, men vi har en, altså, jeg pleier å si at vi er ikke, altså vi tar i bruk teknologien, vi omfavner det aller meste, men vi ikke digitalt modne. For de aller fleste av oss, vi går rundt og bekymret veldig mye for at noen skal se ting de ikke burde se. Konfidensialitet. Noen har stjålet dataene våre. Det alvorlig nok, men tenker vi egentlig over hva som skjer i et samfunnsperspektiv i forhold til integritet og tilgjengelighetsperspektivet? Fordi det ganske kritisk for oss. Og bare for å ta dette med tilgjengelighet da. Jeg pleier å dra en liten personlig historie, hvis jeg bruker litt tid på det innledningsvis. Ja, for noen år tilbake så var jeg innlagt på sykehus i Norge. Det sto om livet, det var kritisk meg. I et informasjonssikkerhetsperspektiv, hva det verste som kan skje meg da? Det at noen på et eller annet tidspunkt har lest journalen min som ikke burde det? Det at noen har tatt seg inn i systemet og endret på verdiene mine, blodtyper, allergier og så videre, som kompliserer behandlingen av meg? Eller det faktum at noen har tatt seg inn og overtatt kontrollen over de verktøyene vi bruker på et sykehus, som faktisk har vært der for å redde livet mitt? Jeg vet hva jeg hadde valgt 10 av 10 ganger, for å si det sånn. Jeg hadde hatt veldig liten bekymring for konfidensialitet. Men det siste da, tillit. For å få ut utbytte av å ta i bruk teknologi, digitale verktøy, så vi ganske avhengig av at vi har tillit til at løsningene faktisk fungerer, sikre, og at de der når vi trenger dem. Og hvis vi begynner å rokke ved den tilliten, da får vi rett og slett ikke ut potensial, og vi risikerer faktisk en slags nedkjølingseffekt mot digitalisering, og ikke får ut det. Ja. Tore Bergsaker, faktisk.no. Tillit et nøkkelord for dere. Ja. Altså, vi har jo jobbet mye med falske, det som ofte blir omtalt som falske nyheter. Jeg har løftet den mikrofonen din litt nærmere munnen, ikke? Sånn, prøv der. Men som har blitt et veldig utvannet begrep. Trump har jo begynt å innført en skole hvor man kaller alt man ikke liker for falske nyheter. Slik at det omfatter nå både de nyhetene man ikke liker, men også nyheter som er resultatet av slurv eller dårlig arbeid, eller at det mangelfull informasjon, eller at det misvisende informasjon. Dette uintenderte falske nyheter, eller uintendert desinformasjon. Og så på toppen av det, så har vi de bevisste løgnene, som også et stort problem. Enten det statlige aktører, eller private, eller folk på gutterommet, som bevisst sprer løgn og feil, fordi de tjener opp på det, enten politisk, eller strategisk, eller økonomisk, eller på en eller annen måte. Så når dere snakker om fake data, så det liksom litt ny
nytt område for meg, men jeg tenker at det handler nok mest om den andre kategorien som jeg snakket om, nemlig dårlig informasjon, rett og slett. At det publiseres og spres feilaktig informasjon basert på slurv eller mangelfulle data eller misvisende data. Så det kan jo typisk være, ikke sant, det jo veldig mye feil på statistikk, feil gjengivelse av statistikk, folk som ikke altså, ser forskjell på justerte tall og ujusterte tall, signifikans innenfor meningsmålinger, blir jo et stadig felle i den offentlige samtalen. Generalisering av data, ikke sant? At man tar data fra ett område, en stat i USA for eksempel, som vi nylig hadde en faktasjekk på, hvor marihuana-bruk i en stat, utviklingen der ble brukt til å si noe om utviklingen i alle stater, og så er jeg ikke sikker at alle statene er like. Ikke sant? Og konsekvensen av dette kan jo bli at du får nye lover og regler som kan få store, store implikasjoner for samfunnet. Du skal få en kort replikk, Kat, før vi slipper til Gaute også. Det var en finger da, men... Nei, bare når vi begynner å snakke om dette med tillit, så er det, altså det er det vi driver med alle sammen her. Prøver å opprettholde tilliten i samfunnet, og det er det som gjør at folk faktisk er villige til å betale skatt, som gjør at du faktisk får behandling på det sykehuset. Og det er så mange ting som er, den tilliten er avhengig av, og det er også at vi gjør ting riktig og effektivt. Altså, vi snakker om AI-automatisering, jeg tror vi har én offentlig tjeneste, den 10 år gammel, som er helt automatisert, og det er automatisk frikort. Det finnes ikke automatisering i offentlig sektor. Vi bruker ikke data på en ordentlig måte. Ikke sant? Det er også et problem for tilliten, så vi må bare liksom se på begge de sidene av den saken. Også for lite automatisering er et problem, og for mye automatisering på feil grunnlag vil være et likestort problem. Gaute, du skal få slippe til du også. Det er jo grunnen til at jeg synes at dette temaet er veldig, veldig interessant. Altså, det er såpass store verdier som står på spill. Fransk filosof sa en gang at those who invent the ship also invent the shipwreck. Det vil si at for hver ny digitalisering, ny løsning, så er det nye katastrofescenarier. Det betyr ikke at vi skal ikke slutte å bygge skip, vi skal ikke slutte å digitalisere, vi skal ikke slutte å få de verdiene som er der. Og for å få folk til å bruke det, så må vi ha tillit. Det er vi alle enige om. Og akkurat dette integritetsbiten, altså den tukling, tafsing-biten med data, at noen kan sabotere dataene våre og sende oss i feil retning, som en sikkerhetsperson, så synes jeg det er kjempeinteressant. Forrester, jeg snakket med Forrester analysefirma rett før sommeren, og de sa jo at Accenture, det tar litt feil med TechVision, det sier 1 til 3 år og så videre, men det skjer nå. Det er nå, sier Forrester. For de ser nå på de firmaene som faktisk tar avgjørelser basert på data og analytics, de har en veksthastighet på 23%, mens normale bedrift har en vekst på 3%. Hvis du begynner å sette i fare denne 23%-veksten, basert på at nei, vi har ikke helt kontroll over datagrunnlaget, men vi bare kjører på, og så tar vi beslutningene om noen har da tuklet med det. Min sønn, jeg bør avslutte med det, min sønn på 4 år, han har skjønt det. Han har sett Hakkebakkeskogen, og han vet det at hvis du pakker i 1 kilo pepper i stedet for 1 teskje pepper i de kakene, så får det fryktelige konsekvenser. Og det samme synes jeg vi skal tenke på alle sammen, enten det er 1 liter morfin eller 0,001 milliliter morfin, eller om noen har tuklet på andre datagrunnlag. Vi må sikre disse datagrunnlagene for at vi skal få vekst eller at vi skal gjøre suksess. Hvordan blir pepperkakene? De blir gode til slutt, hvis du lar... Roar, du kommer tilbake. Ja, nei, jeg skal komme litt tilbake til akkurat det med fake news, men det at noen, altså, ikke bare at noen tukler med det, men at det rett og slett er feil. I forrige uke i USA så kom det en sak som fikk veldig stor medieoppmerksomhet. Det er altså Wells Fargo, USAs tredje største bank, som har prestert å tvangsselge 400 boliger fra enkelteiere. En og alene basert på AI-beslutninger, og de er feil. Det er altså feil i algoritmene. Det er en fantastisk novelle skrevet tilbake i 1965 fra en science fiction forfatter som heter Gordon R. Dixon, oversatt av Jon Ding på norsk. Man argumenterer ikke med en datamaskin, og det er historien om en enkeltperson som forsøker å levere tilbake en bok til bokklubben, og dette ender opp med at han blir gitt en dødsstraff på grunn av at maskinen hele tiden styrer. Vi må skynde oss sakte her også. Altså, det handler ikke bare om å ta ut hastigheten. Vi må ha noen elementer hvor vi faktisk legger inn noen kontrollelementer her, fordi det rokker også ved tilliten. Kat? Ja, fordi det er veldig spennende det du sier. Fordi det vi prøver å få til nå, vi prøver å få tilgjengeliggjort data, du skal vite hvilke data som finnes, innsyn i dem. Det som vi ikke har begynt å tenke på er jo innsyn i algoritmene. Altså det er en programmerer som har sittet og skrevet en algoritme som beslutter om du faktisk får den barnetrygden eller ikke.
eller hva du ellers skulle ha behov for eller ikke ha, ikke ha lov til å få gjøre. Sånn at der har vi liksom et kjempe... Det har vi ikke begynt å tenke på. Vi klarer knapt å dele data. Vi klarer ikke å vise hvilke data vi har, og vi har ikke begynt å tenke på hvordan vi skal innsyn i algoritmene. Mm. Algoritmer har vært det, ja, Tore. Ja, nei, og det jo for eksempel Facebook da, som, som på en måte styrer nyhetsstrømmen din ut fra en algoritme. De begynner jo nå å tenke på, ikke sant, hvilke, hvordan kan vi gi mer innsyn eller mer brukerstyring på dette her? Men de har vært alt for lite åpne om det. De burde jo vært mye mer åpne om hvordan, hvordan dette styres, hva som kommer øverst og nederst og i midten av, av din algoritme. Ideelt sett så burde det jo vært sånn at, at man kunne styre det selv. Ikke sant? At du kunne si at vi har så mye fra venner, og så vi har så mye nyheter, og så vi har så mye... Slik at man hadde mer kontroll over sin egen nyhetsfeed og sin egen algoritme, for å motvirke ekokamre og, og disse parallelle samfunnene da, som vi nå har sett vokse fram med parallelle virkeligheter. Og der, ja, en ting til. Der burde jo også Facebook... en løsning er at de gir brukerne tilgang på å styre på det og skru på det, men de burde jo også lagt inn liksom litt motvekter. Altså de burde jo sørget for at man ble eksponert for... for annen type nyheter, at man ikke fikk en veldig ensrettet feed. Da. Så det vet jeg de jobber med, men de har ikke kommet så langt med det. Men da er vi litt tilbake til det med digital modenhet, men det er fordi at altså, vi utfordrer oss hele tiden som enkeltindivid på kunnskapsnivået vårt. Så selv om autoverktøyene på plass, så er det ikke gitt at vi er i stand til å altså, bruke dem, fordi det blir så komplekst etter hvert. Så det tror jeg er en... Det er også noe vi må ta inn over oss. At skal dette fungere, så må vi altså... Altså, vi har, som norske samfunn, innbyggerne har gjennom flere undersøkelser vist at man er en økende grad av interesse for sikkerhet og eget personvern, men vi følger allikevel ikke opp i handling. Vi går på Elkjøp og kjøper en eller annen duppeditt med et standardpassord som er trygt og utgitt i 2 millioner eksemplarer i manual eller på nettet, og vi installerer realiteten duppeditten som er et overvåkningsutstyr i egen stue og lar det være sånn. Men Gud beder og bekymret vi er for vår egen sikkerhet og personvern. Så det er et gap mellom noen tanker og kunnskapsnivå, kanskje. Katt først, og så Geirte. Den ble jo lagt frem en sånn tillitsundersøkelse i dag som Arendalsuka har gjort, hvor 15% sier at har mer enn har en grei scoring på at de har tillit til Facebook, altså sosiale medier, Facebook, Twitter og så videre. 60% eller noe sånt sier at det er det som er deres vei for å påvirke samfunnet. Og så er det et eller annet som ikke stemmer der. Men jeg er bare veldig sånn redd for hvordan vi nå setter individet i sentrum og gir liksom ansvaret for å ta vare på. Hvis jeg skal sitte og sikre at det alle vet om meg er riktig, det alle algoritmene gjør er riktig, altså er jeg i stand til å ta det ansvaret? Jeg tror ikke det, og jeg har kanskje litt mer enn gjennomsnittet IT-utdanning, liksom. Det er også at vi skal stole på de... At vi skal stole på disse dataene, så er det litt trygg ved seg. Provenance, kildehistorikk. Klarer vi ha den der historikken bak nedover helt til hvor disse dataene kommer fra? Så på nyhetsperspektivet, Tore, så leser jo stadig artikler hvor man i en større avis som henviser kilden er en annen stor avis. Går i den avisen, så finner jeg kilden, og det er en tredje stor avis. Altså, hvor langt tilbake kan man gå til kilden? Så i datagrunnlaget så vil jeg gjerne bruke blokkjede, blockchain, få en trygg, transparent, helt tilbake til grunnkilden, og ha vite hvor det er. Da skjønner jeg også da at på nyhetssiden så har vi noe som heter kildevern, sånn at en fullstendig blokkjede transparent ned til alt av detaljer på hvor man opprinnelig hadde kilden, der har man en utfordring, som da også går på personvern, men akkurat den balansen mellom den transparentheten, gjennomsiktigheten, og det som er konfidensialitet personvernet, det er noe jeg synes vi skal prøve å se litt mer på og balansere litt. Men kildevern er en ting, men mediene har en veldig lang vei å gå for å være mer åpne om kilder og mer offensiv lenkepolitikk. Altså, det er veldig mye hemmelighetskremmeri. Når man lager saker, så handler det veldig mye om at du skal liksom, du prøver å gi et inntrykk av at du har sugt alt av eget bryst, og at du, liksom, dette er ting jeg vet på grunn av kildearbeid og sånn. Men, og du henviser kanskje kilder, men du lenker ikke, og åpenhet, mer åpenhet og direkte lenking der er kjempeviktig. Det er liksom noe vi prøver å pushe på i faktisk, da, hvor vi har en veldig streng kildepolitikk, hvor alle våre kilder skal være åpne og tilgjengelige og lenke til for leserne. Men til det Katt sa da, om å på mange måter ta det litt vekk fra brukeren, gå tilbake halvannet år før stortingsvalget.
så skulle vi NSM bidra til å sikre det, kanskje litt større grad med fokus på hva man hadde hatt tidligere, I form av det andre ulike hendelser rent internasjonalt. Og vi gjorde en liten analyse på hvordan kan vi da bidra til å sikre valgkampen, altså valget I seg selv, og hva slags nye utfordringer vi har. Og en av de første utfordringene som dukket veldig klart om, det var sosiale medier. Bruken av sosiale medier til å få fram sitt budskap. Og her måtte vi trå veldig forsiktig, men det vi fant fram til var at det eksisterte ikke en løsning hvor man kunne kjapt komme I kontakt med Twitter, Facebook og så videre når noe gikk galt. Og galt så tenker jeg da på at enten noen hacker en konto, oppretter en falsk konto og utgir seg for å være altså en offisiell person eller kanal med en viss grad høy troverdighet. Og hvordan kunne vi da ordne det? Så vi inngikk faktisk en avtale, en beredskapsavtale som eksisterer I dag, og vi fortsetter med den, for at vi som rett og slett en organisasjon med kjapt kommunikasjon til sentralt til Facebook, Twitter og andre, kan melde fram hendelser for å redusere skadevirkningen av altså falske kontor, spredning av falsk informasjon derfra, enten ved at noen har overtatt en konto, eller sånn typisk eksempel, vår første kvinne utenriksminister, det gikk cirka 4 timer etter at hun ble utenriksminister, før den første falske Twitter-kontoen dukket opp, ønsket velkommen av masse journalister, rikspolitikere, som faktisk ikke forstår at den kontoen ikke hverken eid av utenriksministeren eller utenriksdepartementet. Så vi må også ha noen sånne tiltak for å følge opp det. Og så det viktig å understreke at her blir vi et mellomledd, vi sitter ikke og vurderer hva som falskt eller ikke, men vi videreformidler dette, og så det opp til policyen til de ulike selskapene på hvordan de håndterer situasjonen. Men tempo jo ekstremt viktig der, for at ting sprer seg så enormt fort, og det en ting vi slipper med faktasjekk, altså faktasjekk en veldig langsom prosess, noen pøser ut en usannhet, og det sprer seg som bare det, fordi folk har ikke, det dårlig kildekritikk, og folk deler og liker, og så det der ute, og så det nesten ikke mulig å stoppe det, selv om du på en måte når ut et stykke på vei da, med korrigerende informasjon, så det kjempevanskelig altså, rett og slett. Og en annen effekt av det at vi, vår delbekymring da, det at vi skal få på mange måter aktører som kan bruke media og kommunikasjonskanaler I en krissituasjon til å gå ut til befolkningen med på mange måter divergerende informasjon, som myndighetene nødt til å korrigere og bruke masse ressurser på, I stedet for å få ut den reelle informasjonen når vi I en krise, for eksempel. Jeg har lyst til å følge opp en ting vi har snakket bittelite grann om tidligere, og det den balansegangen mellom personvern og integritet og transparens på data. Hvordan skal vi håndtere den balansegangen, Kat? Altså, personvernet jo utvet tydelig, selvfølgelig. Men det altså, du har veldig mange dilemmaer som du snakker om, særlig I helsevesenet, når vi snakker om sensitive personopplysninger. Og tilgjengeligheten kanskje viktigere, egentlig, særlig I de kritiske situasjonene. Nå det sånn, som sagt, da, så har vi jo utrolig mye data I offentlig sektor. Og vi har jo da blant annet innført noe som vi kaller for samtykkebasert deling. Hvor vi sier at okay, men det du som faktisk bestemmer om banken skal få dataene dine fra skatteetaten. Sånn at det å sette individ I stand til å eie sine egne data, få lov til å vite hvem som bruker hva, det tror vi veldig viktig. Og så jo litt dette med sånn offentlig, vi snakker om tillitsinfrastruktur, ikke sant? Dette med autentisering, autorisering, altså sikre kilder, at dataene kommer fra et grunndataregister og alt dette her. Dette må vi på en eller annen måte vise at her det kvalitet, og dette riktig. Og da må vi også bruke det. Sånn at tilgjengeligheten blir like viktig for å sikre at det brukes. Altså bekymringen her, da, det jo at vi jo med AI, vi går jo en retning hvor det de samme menneskene som har lagd alle disse andre fantastiske produktene, men hvor man dessverre blant annet ikke har hatt sikkerhet i ryggsekken når man lager det. Så vi trenger en liksom større grad av edruelighet med å tanke på hva som faktisk kan gå galt her, og ikke bare se de fantastiske mulighetene. Når jeg sier det, så må jeg også forklare at jeg betalt for å være sånn småparanoid, så det liksom, det innstillingen jeg har, men det for å være. Bare forsvare meg litt, da, fordi nå har vi jo GDPR, da, som har kommet I år som en stor bombe for mange, men man må nok si at det veldig mange av oss I offentlig sektor som har hatt veldig lite jobb å gjøre på grunnlag av GDPR, fordi at det var vi compliant til lenge før det kom, sånn at folk kan føle seg ganske trygge på at vi oppfører oss ordentlig. Ja, men det også noe som ikke har noe direkte fasit. Du nevnte helsedata, du nevnte det, og det ble nevnt det å juge på seg selv og så videre. Vi var involvert I et stort prosjekt, Kjernejournal, som skulle være kjempesikkert, og som gjorde at journalene våre, som egentlig ligger på legekontoret, at vi fikk
fikk se det selv. Jeg synes det var ganske kult å bare kunne gå inn og se min journal. Og der fant jeg feil. Feil I de her superjournalene som har logget oss legget oss videre. Og ikke bare meg, over, all over media, så var det jo at folk ringte og sa at ja, men jeg har funnet feil I min journal. Ja, det, det kan være at legen skrev en feil epikris en gang, og gikk litt fort, var på legekontoret og var litt sløv. Det kan være en datamigrering som gikk fra en til en databas til en annen på et eller annet tidspunkt. Mye ting som kan gå gærent med disse dataene uten nødvendigvis at det manipulert, tuklet med, tafset med, og så videre. Men straks det blir tilgjengeliggjort, så kunne hver enkelt faktisk melde inn dette, sånn at datakvaliteten på hele denne ekstremt viktige journalen ble bare løftet. Så kan jeg stille meg spørsmålet, ja, ble det løftet, eller kunne folk da virkelig juge på seg? Nei, jeg vil bare understreke hvor enig jeg er det. Altså, vi har så mange eksempler. Enes registret var crap datakvalitet, helt til vi tok det I bruk til autorisasjon, og alle skjønte at det veldig viktig å vite at det faktisk du som daglig leder, og ikke han der borte, for da får han gjort noe som du egentlig ikke vil at han skal gjøre. Ikke sant? Da får du en interesse av det. Vi har altså, utrolig mange eksempler der hvor det dårlig datakvalitet, helt til du tar dem I bruk. Sånn derfor tilgjengelighet absolutt minst like viktig som det å skjerme dataene. La oss se litt på løsningen da, for at vi skal kunne få enda mer tillit. Hvordan skal vi kunne klare det I fremtiden? Altså, når vi vet at stadig mer automatiseres, når vi vet, og vi som bruker av media, også vet at det mye feil der ute. Hva løsningen for å få enda mer tillit? Som ble nevnt I starten med Trygve, det med provenance, kontekst og sikkerhet fra et integrity-perspektiv, alle de tre pilarer hvor man kan ta og legge på det man fra et gammelt sikkerhetsperspektiv kontroller, altså sikkerhetskontroller og de sikkerhetskontrollene kan være eller sikkerhetskontroll, eller bare kontroll av kildehistorikken kan være en manuell eller automatisk kontroll man bare må huske på å ha med I kravspesifikasjonen og bygge på når man da skal ha et AI monster eller man skal bygge noe annet som skal gå automatisk at man har på kontroller på disse tre ganske sentrale, enkle logikksatte system områdene Jeg tror bare man får med det, så har man faktisk kommet ganske langt. Så det selvfølgelig mye teknisk I det videre. Katt også, Roar. Ja, jeg må bare litt måle ut I begre, fordi vi I offentlig sektor vi veldig gode på regelverk. Vi har ekstremt mange regelverk. Begrepet samboer definert I 54 lover eller noe sånt, og jeg tror sikkerhet omtalt I over 1000, og I det hele tatt, altså vi har... Og det faktisk kontekst avhengig. Altså det forskjell på hva du skal få avhengig om du samboer på... Altså får du en hybelbor, så skal du ikke ha... Skal ikke det påvirke barntryggen din? Men hvis du faktisk fikk en samboer som du deler lignende på... Så det der med kontekst kjempeviktig, hvordan vi bygger dette inn I algoritmene våre, det blir også interessant. Men sånn at den forenklingen av regelverk nok kjempeviktig også for tilliten da. Ja, altså, som statsansatt så skulle jeg kanskje tro at jeg var veldig for regulering og lover... Og det jeg egentlig ikke. Altså, men jeg spår da, at hvis man ikke fra produsentnivå kjøper og implementator av disse ulike systemene, ikke greier å ta nettopp altså, helhetsperspektivet inn her, ikke minst I forhold til sikkerhet, hvor vi snakker om systemer som I verste fall tar menneskeliv dersom noe går galt, så kommer altså reguleringene. Og det kan fort være den store igjen, showstopperen for ganske mange investeringer, I det man kommer tungt inn og setter virkelig krav, hvis man ikke greier å bygge inn mange av disse tingene fra starten av. Tore? Ja, altså, tilbake til det med falske nyheter, så det og desinformasjon I offentligheten, for det jeg kan nå, men der er det jo en lang rekke tiltak som I tillegg til faktasjekk som jeg driver med, som burde... Som en del av løsningen, og det både teknologiselskapene har en lang vei å gå i forhold til åpenhet og samarbeid dem mellom, og villighet til å se på seg selv som plattformer, og ikke rene teknologiselskaper. Tidligere har det vært en tendens at de ikke har tatt ansvar for det som skjer på deres plattform, fordi de sier vi bare teknologer, og det som skjer der brukerne som har ansvar for. Det nå heldigvis I ferd med å endre seg, I hvert fall for noen av dem. Men myndighetene også har jo skoleverket i forhold til kritisk, altså kildekritikk, jo på en måte noe journalister alltid har snakket om, men som etter hvert alle burde begynne å snakke om, og som burde bli en mer sentral, alle burde være opplæres til å bli mer skeptisk
til både det de leser og sikkert til sine egne data og til alt mulig og ettergå og vurdere ting med kritisk blikk. Og det er noe som er kildekritikk er jo en i europeisk sammenheng også noe snakk om at OECD snakker nå om å få det inn som en del av PISA-testen, slik at det liksom bare for å tvinge det inn i skoleverket slik at skolene skal på en måte ta det mer på alvor. Og det tror jeg har vært en bra ting bare for å liksom bygge opp kritisk sans i befolkningen. Ikke sant, vi har faktisk.no, nå skal vi ha skeptisk.no. Ja. Jeg tror. Ja, altså, jeg tror om ikke lovverk, det kan jo komme noe tungt, jeg skal være enig med Roar på det, men vi må stille krav. Altså, vi må stille krav når vi skal ha en digital løsning, når vi skal... Jeg bruker... Det er sånn chatbots, det er masse chatbots rundt omkring som blir bygd som en sånn første ordentlig runde med... Jeg bruker å stille alle disse chatbotene. Hva tenker du om sikkerhet? Så, hvordan ivaretar du dataene mine og så videre? I 90% av chatbotene så er det jeg forstår ikke spørsmålet. Kan du si noe annet? Kan du fortelle meg noe mer? Og det er klart at det å bare kravstille til alle nye løsninger, enten en enkel chatbot eller det er store AI-løsninger som skal gjøre virkelig infrastruktur, samfunnsmessig kritiske ting, så sett kravene til at ja, ikke bare pass på personvern og GDPR, men sørg for at data mine er korrekte. Hvilke tiltak, hvilke løsninger og så videre, at det bygges inn. Eller, men for at det skal komme, så må man sette krav om det. Eller så blir det en chatbot uten perspektiv på sikkerhet. Bare har lyst til å tørre litt innom, vi har snakket en del om AI, altså kunstig intelligens, og mange av leverandørene av kunstig intelligensløsninger er jo gjerne basert i Silicon Valley, det er kanskje på relativt få store eier av de. Hvem som kommer til å kontrollere teknologien i fremtiden vil også være veldig avhengig av hvor stor tillit vi har til teknologien. Hva tenker dere om det, Kat? Jo, ja, det var fint at du spurte om det, for jeg er egentlig veldig opptatt av dette med eierskapet til infrastrukturen, og særlig i forhold til offentlige tjenester. Fordi det er klart at hvis vi nå overlater til Google og faktisk drive hele all lagringen, at det kanskje blir forsikringsselskapene som egentlig betaler for at du får helsehjelp, eller altså du får en sånn sammenblanding av roller og en helt annen finansieringsmodell, så blir noe helt annet. Jeg veldig, veldig opptatt av for å bevare tilliten, så må vi offentlig sektor også eie infrastrukturen. Vi må ha kontroll på hvordan algoritmene utvikles og vedlikeholdet av dem, og vi må ha på en eller annen måte, så må vi klare å stemple dataene og si at dette er riktig, og jeg aner ikke hvordan vi skal gjøre det, men det tror jeg vi må. Ja, og det der er jeg helt med på. Samtidig så er man en fare for at man blir nærmest stemplet som nasjonalistisk når vi begynner å snakke om nasjonalt eierskap og nasjonal kontroll og så videre. Og det går veldig fort over i en sånn veldig svart-hvit debatt, hvor man sier, ja, men liksom, skal all teknologi bruke være norsk da? Det er jo ikke det vi snakker om, herregud. Altså fra jeg startet hjemmefra til å komme meg hit til Arendal, så har jeg ikke gjort noe annet enn å stole på utenlands teknologi. Altså, det må vi bare innse. Altså, vi lener oss på betydelig teknologi som er lagd av mange forskjellige mennesker fra mange forskjellige land. Men vi er nødt til å ha noen mekanismer, i hvert fall sånn checks and balances der, for å i hvert fall forstå hva som faktisk foregår. Og ikke rett og slett til å overlate all tenkelig kontroll og styring til andre. Men igjen da, datagrunnlaget. Jeg stoler også på veldig mye av ny teknologi, internasjonal teknologi. Jeg tenker jeg stoler mye på AI og algoritmen og det som kommer også, selvfølgelig bør sjekkes. Men så lenge datagrunnlaget blir feil, så kan de veldig riktige algoritmene komme ut med feil resultat. Og hvis du kjører på GPS fra Oslo hit, og den GPS-en gikk oppdatert de siste 5-6 årene, og det plutselig kommer nye tunneller, nye veier, ja, nye omretninger av ting som er stoppet, og du følger den GPS-en, så ender du i grøfta. Så det datagrunnlaget for den GPS-en, for den teknologien som du baserer, som datagrunnlaget kanskje som du har eierskap til, du oppdatert den, og så videre, så datagrunnlaget på plass, så kan vi få riktigere beslutninger. Men hvor risikovillig vil vi komme ut til å være, da? Hvor ender vi opp igjen? Igjen, jeg er betalt for å være litt skeptisk og er kanskje over gjennomsnittet interessert i både teknologi og sikkerhet. Og det er ikke alle som liker det jeg skal si nå, men altså, jeg kommer nok i min levetid til å sannsynlig sitte i en selvkjørende bil, tror jeg. Men, og det er godt mulig jeg også kommer til å oppleve det, men jeg kommer aldri til å utsette meg for det, og det er førerløse fly. Og ut fra en sånn rar menneskelig greie på at jeg skal ha en pilot der fremme som skal være med og ta risikoen for meg. Er du med på hva jeg sier? Altså, han må gjerne være nesten bakfull og litt depressiv, men han skal sitte i samme fly. Altså, der går min grense til hvor, på mange måter, hvor jeg vil være komfortabel med å stole på teknologien.
Og det egentlig, tror jeg, også et viktig spørsmål fremover. Hvor går den ulike grensa hen, da? På et eller annet sted, så stopper vi kanskje. I hvert fall hvis det svikter oss. Ja, du vil ha piloten, Tore. Men hvordan det egentlig med datagrunnlagene i Norge? Har ikke vi noen av de beste offentlige dataene som... som eller om Norge, det du som sitter på dem? Ja, nei, altså, vi har jo veldig gode grunndata i Norge. Vi har veldig gode grunndata. Folkeregistret er veldig bra, Enhetsregisteret er veldig bra, Matriklene er veldig bra, NAV er veldig bra registret. Men det er jo i den grad data blir brukt at de blir gode. Vi så det når vi gjorde redesign på Altinn, og så plutselig så folk bare sånn, hvem det? Har disse rettighet for å gjøre noe for meg? Ja, men det hadde jeg ikke fått med meg, for det hadde jeg ikke skjønt. Ikke sant? Så den der brukergrensesnitt på hvordan du klarer å forklare folk på en enkel måte hva det som egentlig er. Hva det vi egentlig vet om der? Det ikke så enkelt altså, som vi tror. Altså, det var jo flere mødre som ringte og sa bare, ja, men kompisen til sønnen min og plutselig til selvangivelsen hans og NRK hva skulle lage store saker og sånn. Ja, ja, det fordi han har gitt en daglig rolle som daglig leder av firma hans. Ikke sant? Så var jo greit i for seg, men altså, det blir sånn, det veldig mye vi tror som... vi ikke vet da, så det hvordan klarer vi å vise det vi vet. På risikobildet så tror jeg også vi skal være bevisst på at vi ikke oversikrer alt mulig, at det de virkelig kritiske, de kritiske beslutningene. Vi kan skille på samme måte som vi kan skille mellom litt mindre kritiske data, litt sterk, eller mer kritiske med høyere verdi av data, crown jewels, kronjuvelene, så kan det også beslutningene settes opp og klassifiseres på samme vis. Og det kanskje ikke datagrunnlaget for de enkle små beslutningene vi skal passe på, men de store, de virkelig store. Og da kan en at vi tar litt små risikoer innimellom, at ja, da, vi stoler på GPS-en når vi kjører det til Arendal, det greit. Men så har vi noen andre beslutninger, sykehuset, der vil jeg ha kontroll. Så det går an også å ha litt risikoperspektiv i det, jeg enig i det. Ja, og det viktig, altså, det å snakke om en sånn 100% sikkerhetsperspektiv, hvor alt skal sikres like godt, glem det. Identifisere det som kritisk for oss, og det der vi skal legge inn ressursene. Og så må vi akseptere en rekke risikoer og senke skuldrene litt på en del ting som kanskje ikke har slike stor betydning for oss. Mm. Vi nærmer oss slutten og skal gå inn for landing med Tore. Jeg har bare lyst til å utfordre deg siden vi i Arendal også. Vi har vært litt inne på dette å ha en skepsis til ting man leser og så videre. Jeg tipper at det lanseres en rapport i Arendal som cirka hvert 50 minutter nå av organisasjoner som gjerne vil påvirke rundt. Ja. Hva tenker du om det? Nei, altså det er jo overordnet, så vil jeg faktisk si at den politiske debatten i Norge er egentlig ganske bra. Jeg har vært på noen sånne faktasjekk-konferanser, faktasjekk-ekokamere, som vi kaller det. Der møter faktasjekkere fra hele verden, og det er jo veldig mye gøyere, det skjønner jeg også, å være faktasjekker i USA, eller i Spania, eller i Latinamerika. Eller. Det er litt kjedelig i Norge, fordi at stort sett så er det egentlig ganske edruelig og saklig det som, og faktabasert det som sies. Men det er klart, det er jo sånn, det er veldig stor grunn til å være skeptisk til alt, egentlig. Det er en generell tilnærming, selv om stat, altså statusen er ikke så... Så farlig som man kan få inntrykk av når man følger med globalt. Kort replikk av deg, Geto. Det er jo ikke at alt er ikke basert på fakta. Det finnes jo faktisk en del subjektive avgjørelser der ute. Der noen liker rock, der liker andre dance og techno. Mm. Og det kan være litt ganske subjektivt, på samme måte som hvis jeg har tatt min beslutning skal være hva skal jeg stemme ved valget? Og som har noen data. Hva skal jeg bruke som data? Jo, terningkast fra en eller annen lederdebatt. Det er min beslutning. Ok, open avis. Person X fikk terningkast 5, person Y terningkast 4. Fint, da går det for den som er ternekast 5. Det er jo et tall, det er jo matematiker. Jeg er matematiker, det er jo kjempefint. Men så slår det opp i avis nummer 2, og der er det motsatt resultat. Og da tenker jeg, en kilde, flere kilder, subjektivt, fakta. Det er meninger da. Det er mye meninger, subjektive perspektiver, og det skal vi ikke glemme i forhold til fakta. Nei, vi hadde en leveregel fra den tiden jeg jobbet i politiet. Det er ikke helt mulig å følge den, men den er som følger. Du skal ikke tro på noe av det du hører, bare halvparten av det du ser. Altså, du skal faktisk stille noen spørsmål til det som skjer rundt deg. Som sagt, det er ikke mulig å leve sånn, men allikevel å ha det litt i bakhodet, det tror jeg er fornuftig. Og så tror jeg vi i offentlig sektor faktisk må ta et ekstra ansvar for å hjelpe folk, altså, fordi at du kan jo ikke leve sånn som det er. Nei. Tusen takk for et fantastisk panel. Gi dem en kjempeapplaus.
Og så skal dere også få med dere en bok som heter Human plus maskin på vei ut. Og så kan jeg minne om at det workshop her om kunstig intelligens og hvordan kunstig intelligens kan bidra til å gjøre livet bedre for de med demens. Den begynner litt senere. Ja, husker ikke tidspunktet. Ha en skeptisk ettermiddag.